Så nå er jeg nede i kjelleren og har pakka sekken. Jeg tenker at det er en bra dag å komme seg litt ut, ut i naturen for en liten hang. Se sekken min her, så er det en Denali-sekk. Denali, det vil si en Gregory Denali Pro. En 105 liters anatomisk sekk. En fantastisk bra sekk. Som kan anbefales på det varmeste. Altså, det er en sekk som har et fantastisk bæresystem. Jeg har aldri opplevd maken. Jeg har båret liksom opp til 30 kilo i denne sekken her på turer, og har vært helt fantastisk bra. Kan absolutt anbefales. Også for de som er glad i å klatre på fjelltopper. Bruk den til turer med ski. Kjempebra. Har solide, veldig godt bæresystem. Det er vel det jeg kan anbefale aller mest på sekken. Gunstig løsning. Slitesterk og robust. Startet meg på mange turer. Det er riktignok ikke en billig sekk, men den er verdt penga på alle vis. Så skal vi ta en bedre titt på sekken her nå, skal gi dere et lite innblikk. Her har vi sekken. Det er bæresystemet. Her har du hoftebøylen med solide klips. Veldig stiv og fin hoftestropp på denne, med god polstring hele veien. Solid polstring i korsryggen. Ventiler for lufting hele veien, selvfølgelig. Ikke for brede stropper til skuldrene. Enkelt å justere. Selvfølgelig en brystdropp. Det er sideveske på utsiden. Det er mulighet for å feste liggende lag under. Stramme stropper hele veien. På siden det er et stort, avtagbart topplokk som er rommet veldig mye. Kan også brukes som takstursekk. Så hvis vi ser på andre siden her, hvis vi legger den ned, så ser vi også at det er en gunstig lomme på framsiden der, med glidelås. Det er lett å kunne ha da termos eller tilsvarende. Og veldig lett å komme inn i sekken. Her. Og få tilgang til utstyr også. Da vil jeg bare ta glidelåsen av her. Får man tilgang til utstyr som ligger nede. Vi har også en lomme her hvor man får tilgang til sovepose. Hvis man bærer soveposen nederst i sekken. Så anbefalt. Den er en sekk som er bygd for turer, bygd for opplevelser. Bygd for å brukes av folk som er litt mer middels opptatt av å komme seg ut på en god tur eller på et eventyr.